fått meg min første helt egne hund, så denne sesongen har det vært litt mindre jakting og mye tid til hundedressur og la han Anton bli kjent med livet. Han Anton er en pointer, og håpet er at han skal bli den beste av oss til å finne fugl. Planen er å ikke skyte med hagle i fuglesituasjonen med han før han har funnet ut av det som har med jakt å gjøre, altså at han får tid til å vekke instinktet sitt, helt på egen hånd. Foreløpig er det pinner og elgskit som er mest interessant i skogen, så det kommer når det kommer. Det er for mye vind, jeg må nærme meg. Siden jeg uansett ikke skal bruke hagle rundt han denne sesongen, og det sannsynligvis blir veldig mye av det i årene som kommer, så har jeg valgt å prioritere å jakte med rifle denne vinteren. I denne episoden tar jeg dere med på noen av jaktturene fra året som har gått. Fy faen, det lukter godt når vi kommer opp bakken her. Dere får se jakt med rifle i kaliber 6,5 x 55 og 223. 2 grovkaliber som fungerer helt strålende til småviltjakt. Å ligge på bane og skyte på en 30 x 30 cm blink på 100 meter, det er noe de aller fleste skal få til. Å skyte rype på samme avstand er noe litt annet. Det er en ganske liten fugl, og når holdet begynner å bli eller passere 200 meter, så snakker vi om en fugl som mange skal slite med å se i det hele tatt. Har du en feilmargin på 5 cm på 100 meter, så vil den samme feilmargin være 10 cm på 200 meter. Og i tillegg til det, så blir kulebanen brattere og brattere jo lengre ut kula går, som du må kompensere for. Hver sommer bruker jeg mye tid på skytebanen. Det er ikke skytinga i seg selv jeg synes er artig, men det å kjenne at jeg har full kontroll på hvordan våpnene mine fungerer. Hvordan de fungerer med forskjellige typer ammunisjon jeg bruker på forskjellige avstander. Da snakker vi primært om kulebane, spredning og justering av optikk. Når jeg kan overføre de timene jeg bruker på skytebanen til å treffe en liten fugl i toppen av et tre på 218 meter på ett skudd, da kommer det en heftig mestringsfølelse. Så jakt med rifle har egentlig 2 store aspekter ved seg. Selve jakta og skyting i større grad enn det jeg kjenner når jeg jakter med hagle. Nå har jeg akkurat bekket kanten og kommet opp i terrenget hvor jeg tenkte jeg skulle begynne å jakte. Tar opp kikkerten og ser etter litt hvite flekker og sånn. Og første flekken jeg spotter og ser i kikkerten er et kull med rype. Sitt oppi her. Målet er rett under 170 meter.
skjønte at det var fugl med en gang. 20 fugler det der. Her er det faktisk så bratt at jeg tenker meg om litt ekstra hvor jeg går enn det jeg vanligvis gjør. Og så er det jo jævla ekkelt å gå i sånn her kram snø i steinur. Man vet jo ikke helt hva som er under der. Plutselig er det et hold eller noen ting. Og det her er jo klassisk brekkleggenføre. I dag går jeg med kaliber 6,5 ganger 55. Det er et kaliber som er grovt nok til å kunne brukes på storvilt, og er et kaliber som nok mange tror er for grovt til rype. Men med en helt ordinær helmantlet kule så er det et helt supert kaliber for småvilt. Ok, den er truffet, ja. Og der er de andre.
Ja, der er den første som jeg skjøt der oppe. Det er så lenge siden jeg har skutt med denne rifla at den har vært med på noen. Både jaktturer og kjøreturer i bagasjerom. Da skal jeg ta noen. Skyte meg litt inn, eller bare kontrollere at alt er i orden. Der er første skuddet. Og der er de 3 andre. Så der var det ikke noe å justere på. Og det er veldig kjekt når jeg da begynner å jakte. At ikke jeg ligger og tenker på det når jeg skal skyte. Det er fort gjort å få sikte litt, få optikken litt ut av kurs. Det er ikke mye som skal til. Et lite kakk på tur inn i våpenskapet kan være nok. Eller ting som skjer i bagasjerommet som du ikke har kontroll over. Det kan være så mye. En annen jeger oppi her går i samme terrenget som jeg hadde tenkt, så fløy jeg litt annen plan. Fugl. De sitter lavere enn meg i skjul. Tror ikke de har sett meg muligens. Jeg tipper det er fort en 200 meter. Jeg vil lavere og nærmere, så jeg skal prøve å gjøre det. 190 meter. «157 meter. Der satt jeg i tredje. Kaliber 223 har en mye mindre kule enn 6,5 ganger 55. Men selv om det er et lite kaliber, så er det kjent for å ha veldig høy hastighet og som regel over 1000 meter i sekundet ut av løpet.
Det gjør at kula har en veldig rett kulebane ut til i alle fall 150 meter, som gjør at jeg som regel ikke trenger å justere på optikken mellom 50 og 150 meter. Nå fant jeg ei rype her, og så ser jeg at det har rullet ei nedover blodspor i snøen. Men jeg klarer ikke å finne rypa i kikkerten. Jeg må jo gå lenger ned og se, men jeg har også opplevd samme plass at den har blitt tatt av en ravn etter jeg skjøt den. Sitter 2 ryper bare på haglehold oppi her. For nye jegere ivrig på YouTube kan det fort se ut som at folk flest lykkes med full kvote hver tur man er på. Men det stemmer ikke. Vi har alle turer uten fangst eller uten å ha sett fugl i det hele tatt, men det kommer jo som regel ikke med på film. Det er en uke siden sist jeg var her, og det har blåst og regnet som faen. Så snøen den er faktisk sånn at det er mer eller mindre helt uproblematisk å gå på bein, og det er jo ganske behagelig. Men jeg går nå på ski enn så lenge. Kanskje de havner på sekken etter hvert. Det kommer jo veldig mye rypeskit til syne når det smelter så mye. Men klart, da får man jo et inntrykk av at det generelt er bra med fugl. Jeg håper at det er rype jeg ser.
192 meter. Jeg har ikke sett noe annet enn det kullet. Der så jeg jo egentlig bare den ene fuglen som jeg skjøt etter. Men det var et kull, og de fløy nå av gårde. Nå er jeg kommet opp i Snaufjellet. Men det er klart, det blåser godt. Så jeg tror jeg skal følge Snaufjellet litt bortover da. Se om det er noe her oppe. Men jeg mistenker jo at de sitter litt lenger ned og i le nå. Selv om jeg ser lite fugl, eller at det er lenge mellom hver fugl, så er det ganske artig nå når det har smeltet så mye. At man ser så sykt mye rypedrit. At det blir så tydelig at de er i området. Det er kult. Og det er liksom med en gang man kommer litt ned under tregrensa, så er det bare drit på drit på drit. Ser jeg som sitter i lyngen 200 meter oppi her. Men jeg så i sted på skuddet at sidevinden den tar godt tak i kula, så jeg må nærmere. Men den sitter i sola. Det ser foreløpig ut som den sitter rolig. Så jeg skal prøve å komme den opp uten at den ser meg.
Ja, det var fint, Anton, hæ? Hæ? Ja, det Dine var favoritthytter? fint. Ja. Ja! Hallo. Ja, fin gutt. Kan du få litt Nei, Anton, nei. Vi jo gutter. Vi mannfolk. Det enkle. Ja, vi enkle som faen. Gi, Anton. Gi. Ja, fin gutt. Ja, Mats og Rune, de har vært ute og fisket. Og nå går de med hagle innover i terrenget her. Vi så jo veldig, altså vi så ikke litt rype, vi så veldig mye rype på tur inn i går og hørte enda mer. Så jeg har veldig trua på dagen i dag. Anton, han har jo ikke våknet på fugl. Vi har ikke pushet det, det har vi ikke. Han er veldig flink til mye. Og det her med fugl, det lar jeg han ta i sitt tempo og finne ut av selv. Så det er ikke noe sånn her korrigering eller styring i noe som helst form. Man får bare lov å springe ute og oppleve og finne ut. I går kveld når jeg og Mats var nede i elva her og hentet vann, så ble han Anton med, og så springer han av gårde. Jeg roper på han, og han vil ikke høre på han. Og så ser jeg jo plutselig hvilken retning han har, og jeg vet at der er det en kant rett ned i åpent vann. Der vandrer en ut i elv, og han gjorde det i mørtna, rett ut i vannet. Og jeg er etter og finner han, der ligger han i vannet, med varmedressen på, og bare klyver seg fast i et snøflak som ligger og flyter ut i vannet der. Jeg roper etter han Mats, og han holder meg mens jeg hopper ned den overkant av 2 meter nede. Og ut i vannet og får tak i han Anton, og han bare holdt helt kjeft, satt helt i ro, eller fløyt helt i ro, og fikk nå prekevert denne hunden opp på land og dregd meg opp pissevåt. Så det var en opplevelse. Det var jo litt skummelt, men det gikk jo veldig bra. Og elva er åpen, langt nedover der, så jeg er litt sånn skeptisk til å slippe han løs. Men nå er det lyst, så kanskje han finner ut av det der. Så ser jeg et fjellrypekull. 300-400 meter oppe. Tar han inn i hytta, så får jeg meg litt mat. Så skal jeg gå tilbake og prøve å få de der fuglene. Det gikk helt et lite stykke forbi vannet, helt oppi der. Vi prøver å holde en lavere høyde på tilbake, men så ingenting ned i kratten. Satt en god fugl oppi, så de 2 første gikk jo på en av de første rabbene som var bar, så satt de i silhuetten, 4 stykk. Så gikk han Mats rett på, så gikk jeg på undersida, så jeg kom på skuddhold under dem, så du traff 2. Og så traff jeg Mats en, men den ene som jeg traff, den fløy noen meter, så blodspor, fløy noen meter, landet med et tre, så ned hentet så bare,
for den av gårde. Og den for ikke så jævla langt, men vi klarte ikke å finne. Nei, vi så ikke noe fugl der han gikk bare bortover i lavlandet, bortover her. En del spor, og han var veldig uinteressert, så han har ikke knekt noe på hodet, men det er bare å fortsette å gå. Ja. Men hørte mye fugler oppe, så har jeg et kull som sitter på en rabba borte, så jeg skal ta rifla og gå tilbake. Ja. De sitter oppe på det rabba. Ja. De satt, det der kullet, det satt sånn, ja, 50 meter ned før skoggrensa. Nei, men det er artig når man ser fugl. Vært inne og tatt en liten pause og spist litt. Så skal jeg ta med rifla og skal gå og se om det fortsatt er der. Det er kullet som satt opp i siden. Stod nå og kikket litt med kikkerten fra hytta. Det var nå 700 meter. Men det så ut som de var der. Men jeg må gå litt forbi dem her på undersida, sånn at når jeg skyter så flyr de tilbake retning hytta, så jeg kan jakte meg den veien. Men det spørs nå om jeg kommer, den blir jo se meg hele veien, om jeg kommer nært nok til å kunne få noe skudd. Nå ser jeg ikke fugl der jeg så fugl før pausen. Men jeg ser ei annen som sitter samme høyde. Beveger meg litt rolig oppover. Tar litt pauser, for da begynner de å rape. Men det er jo også det der, altså det å drive og stoppe og endre retning, det stresser dem, så da kan de fly av gårde. Så jeg må prøve å bruke ørene og finne ut hvor det er de sitter og få peilet meg inn. Jo, nå fant jeg faktisk fugl der jeg så dem før pausen. De er rett over meg, 300 meter. Så skal jeg komme litt rundt og få jakta dem mot hytta. Prøve å komme meg nærmere. Sitter jeg rett foran meg der. Jeg ser bare haug. Der fløy den, ja. Sitter ei fette langt oppi der. 400 meter. Ja, det er flere.
Det sitter 5 ryper øverst der, 3 der, og så lander det 2 på snøen der. «185. Jeg gikk tom for batteri på tur opp her, og da kom det et helt kull flygende rett over hodet mitt, og satt seg 150 meter unna her. De beveger seg veldig, så jeg tror jeg må prøve å være litt effektiv her. «200 meter. Nei, der får de faen meg. Nei, sitter 2 igjen. 3, 4, 5. Ja, det sitter noen igjen. Men de er faen meg urolige. Nå skal vi 6, 7. Klikk. 6. Nå stikker de fugl etter fugl. 207. Ja, det er for mye vind. Jeg må nærmere. Bare skal gå en tur langs vannkanten før vi går an i dag. Ja, riktig. Sett noe? Sikkert 150-200 ryper. Ja. Men veldig mye sånn der som bare kom flygende over hodet. Men de satte seg jo på Skrudvoll, de fleste av dem. Hvor var det sånn? 3. Bra jobba! Jo, takk for det. Her lukter det jo. Så dere noen fugl? Nei. Nei. Men det tok et kvarter, og så var jo skytelyset helt på. Kaffe? Ja, takk. Jeg skal ta fram den her liste. Fy faen, det lukta godt når vi kom opp bakken her. Kom her på TV. På TV. På 20. Ja, jeg bruker å se det på TV.
Han tar med seg rullen sin. Nå skal det tømmes. 6 kvadratmeter med papir. Men kjører du dobbel eller enkel ark når du bruker tørkepapir? Nei, det kommer jo an på hvordan dagen før av. Mens vi sitter og drikker morgenkaffen, så ser Mats at det plutselig lander i rype et lite stykke bort for hytta. Fikk du den? Ja. Det er deilig når det melder regn og masse vind. Og så er det blå himmel, sol, og for så vidt en del vind. Men ja, jeg prøver andre siden av dalen, fra der jeg gikk i går. Men her er det alltid artig terreng å gå med rifle. Bare minutter etter at jeg har gått fra hytta, så roper Rune, og jeg skjønner at de har fisk på kroken. Og de guttene her, de bruker å få stor fisk. Og fighter. Det er fin fisk. Jo. Vær forsiktig. Han har jo så mye liv i. Han må jo få flytte seg ut. Det var fint. Ja da. Det burde være 2 kilo. Det var kutte. Tenk å være den kuken som bare tjopp! Se det ryggen da. Ja. Å, fy faen!
Vil du jobbe litt, eller? Nei. Nei? Det vil ikke være den som mister den. Nei. Å, dæven, det er liv. Men det er bare ikke sant, når man får den opp, det er veldig lett at han sliter i starten av holdet. Der kommer han. Ja da! Å, satan, det er fin fisk. Fin fisk. Ja, da er den kilo. Kanskje den er 2. Faen. Det satt godt. Veldig rolig gutter til å ha fått en 2 kilos ørret. Det er ikke det største vi har fått. Det er jo ikke engang halvparten av det største dere har fått. Helvete også. Jeg håper på en store. Sitter det jeg tror er enslig rype og krøker seg skikkelig sammen oppi der, så vidt jeg ser den. Og det er bratt, så jeg har liksom ikke noe spesielle innfallsvinkler jeg kan ta for at den skal vises bedre. Jeg har nå en lengre hold, men det funker ikke med den vinden her. Så den her tror jeg rett og slett jeg må prøve å komme kjempenært på. Oi, jeg har det. Sitter ei enslig 300 meter nedfor meg her. Har jeg en stegg som sitter, jeg ser i hvert fall ikke noen andre rype, så jeg tror den er alene. Den sitter oppå en sånn, nei, der fløy den. Faen da. Den sitter ei under ei bjørk der borte. 161 meter. Den bjørka som er med det lille krattet der borte. Jeg ser kun den ene rypa. Den andre legger jeg ikke merke til, hverken i kikkerten, gjennom rifleoptikken eller på kamera.
akkurat 200 meter. Og ganske vindstille nå. 4, 5, 6, 7. Sitter faen meg til 133 meter. Går det bra det her? Det her går bra. Det her kommer til å gå veldig bra. Det skulle ikke ha vært så veldig mye mer iset på et punkt her, for at det der ikke hadde gått. Det er jeg som lager mat som vanlig på turene. Ja, hundene må ha matpils. Skjønner ikke hva det blir av. Ja, det er bra. Ja, jeg er god. Synd det er kjøttet var litt ferskt. Ja, ferskt er kjøtt.
minutter I dag fra plukken av. Nei, det blir godt det her. Sånn ser du fagfolk I arbeid. Gjør man sånn, så tar du gjennom der. Da har du 7 snurr på tråden rundt. Og så gjennom, og så knyt. Så det var jævla bra isbår da. Ja, det funket. Jeg hadde med meg en Torje, så han måtte holde isen. Ja. Så nei, votten ble fast I, tok tak I borret, og så ble tommelen mer rundt. Så jeg hørte det smelle. Ja. Dere skal bare sitte med de 2 tomlene dere så koser dere I denne skuddet. Fløy det ut? Nei, det var Hank. Wow. Stian turens dedikerte isfisker og kokk. I går kveld dro jeg han med på isen for å borre etter vann. Han har med seg elektrisk borr, og I det han trykker av, så hekter vottene seg fast I bånd, og tommelen blir med en runde rundt. Tommelen knakk på flere plass, og det meste som kunne ryke, det røyk. Stian har såpass store smerter at han tar det rolig på hytta I dag. Lars Arne og Karstein de drar et stykke videre og tar med seg hundene og hagle. Joakim går for seg selv med rifle, mens jeg tar han Anton med en runde I terrenget før jeg tar han tilbake til hytta og går ut på min egen tur med rifla. Har han Stian, som kokken på turen, lagt opp til 2 middager med selvfangst, som betyr at vi må ha rype og fisk. Lars Arne og Karstein hadde vært ute med hundene, og fuglene var sky, så de kom ikke på skuddhold. Så de fikk ikke noe. De nå ute og fiske. Og han Joakim har skjøt et skudd med rifla tidligere I dag, men jeg vet ikke om han fikk noe. Men nå må jeg faktisk ta økta litt på alvor, for at det skal være trivelig på hytta. Nå har jeg stått I ro I 2 minutter, og hører en rypa rett frem, og der det myr, så åpent område. Jeg heldig så finner jeg den I kanten, en eller annen plass der. Men jeg hørte jeg mye nærmere, rett til venstre her. Men der det bare skog, så jeg skal gå mot den som var lengre unna, mot myrområdet. Jeg fant, det var 2 ryper. Satt midt, og her kommer det flygende. Det som kan skje nå, når det begynner å bli mørkt, at de trekker opp I trærne og spiser før de tar kveld. Da blir det litt lettere å se dem. Følge de store åpne områdene og speide på motsatt side. Så jeg heldig så finner jeg litt fugl på den måten. Nå tror jeg ser en rype midt ut på en mur, sitter og trykker. Må være en 250 meter kanskje. Sitter I rypa, 230 meter. De flere. Det var sky som faen. 230 meter. Tar jeg av meg skiene for jeg skulle liste meg frem. Nå går jeg bare gjennom Skaresnø. Bråker som faen. Jeg passerte I buske, og da var den borte når jeg kom på andre siden. Men jeg hører fugl I samme retning, men enda lenger bort.
treholtet midt utpå der, rett frem, sitter fugl. Det sitter ryper inni der. «221 meter. Fuck, jeg hadde jo stilt inn på 200 meter. Helvete også. «206. Ja da.
Der skjedde det mye på en gang. Jeg seilet jo på det når fugler jeg skulle snike meg inn på myra. Bråket for mye, og de fløy av gårde, men så hørte jeg at det satt en fugl i samme retning mye lenger bort. Så da prøvde jeg å gå den retningen, og så den til slutt på sånn 350 meter cirka. Og det er for langt. Så en stein ut på myra. Målte til å være sånn cirka 200 meter fra fuglen. Skulle snike meg inn dit. Og det gikk. Fuglen ble sittende. Jeg kom meg dit. Men på tur dit så jeg en annen rype som satt nærmere på cirka 100 meter. Og da velger jeg å prøve den som er nærmest. Men på turen så hadde jeg korrigert optikken til 200 meter. Og det glemte jeg av når jeg skulle skyte den fuglen på 100 meter, så jeg fyrte av gårde 5 skudd, klarte ikke å treffe. Nå var det også både stående og sittende, men jeg skjønte ikke, jeg hørte jo jeg traff noe stein. Og det skulle ikke være noe stein der, og så slo det meg jo til slutt at, herregud, optikken er jo justert til 200 meter. Så ja, den fløy nå av gårde, og da så det ut som den fuglen som satt på 200 meter var borte, så jeg pakket sammen og gikk litt videre. Men da dukket den opp. Da fløy den opp i treet der jeg så den, 206 meter. Det er jo artig når det blir å snike seg inn og alt det her. Når man får det til. Det ble med den ene rypa i dag, men det var en alvorlig fin dag. Nå går jeg bare i brynjeulla. For min del, som jakter så mye i Narvik, stort sett bare jakt i fjellet på fjellrypa, så er det deilig å gå her i helt annen type terreng og drive og gå etter lirypa med rifle. Det er en annerledes greie. Det er artig. Tenk på meg. Blir mat uansett. Er det noen av dere som absolutt må ha kjøttet godt stekt? Nei. Uteplasser i byen, det er jo en bourbon, og den smaker ikke whisky. Så hvis det er noen som er vant til å kjøpe whisky sour ut på byen, så kommer den her til å smake mer whisky. Bra! Så greit det der. Det var dukkene sine. Ja, flink gutt, Dokko. Ja, flink! I dag som i går tar jeg med han Anton i terrenget et par timer. Nå begynner jeg å se at han får mer og mer selvtillit. Han går lengre og lengre ut, og det begynner å minne om fuglearbeid.
litt usikker, men jeg tror jeg ser ei rype under et tre på 332 meter. Og det er fortsatt for langt. Jeg skal legge meg ned med rifla og se roligere gjennom kikkerten, om jeg klarer å se at det er ei rype. Ok. Ja, det er rypa. Jeg skjøt altså over. På 7 klikk. Og det var 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ja. Ja, ja. Her er faen meg samme treet som Joakim skjøt rype under i går. Rått. Men her er ikke noe blod. Og der er treffet. Nå har jeg funnet dem igjen. Sitter ei på 110. Det er ikke flere. Der er det til, ja. Litt til.
synes jeg så noe inne i skogen her. Det var liksom hvitt, men så hadde det sånn gaupefarget hale, men det kunne være en stokk ved siden av. Og det var en hvit hare. Og dæven, hvor den springer, denne haren. Nå sitter han på 400 meter og følger med. Men det var artig å se. Mye harespor her. Haren blir sittende lenge mens jeg står og ser på den i kikkerten, som er veldig typisk hare. Den stikker av gårde, plasserer seg kamuflert, men med sikt i den retningen den oppdager fare. Og der kan den ofte bli sittende lenge og følge med. Oi! Hare på 340 meter. Å, satan! Er det sant? Å, fy faen! Oi. Fy faen, så rått. Å, fy faen! Langholdsskyting, det trener jeg en del på. Og jo lengre hold jeg trener på og har kontroll på, jo bedre rustet er jeg til å ta skudd på kortere hold. Dette er et hold som er godt innenfor det jeg er komfortabel med, men jeg har aldri utført det på jakt før i dag. Det er ikke det deiligste å holde på med i minus 10-12, men det er lurt å med seg litt papir og våtservietter. Nå var nok ikke hygiena helt på topp. Da hvis du skal henge opp den her, så er det fort gjort at den mugler. Men den her skal rett i gryta i dag. Da går det nok fint. Det er godt og varmt inni haren. Så det blir varm på fingrene, så det er bare å være litt kjapp og effektiv og få tørka dem etterpå. Ikke så lett med knekt tommel. Nei, jeg skal si det. Det her opplegget med knekt tommel. Men det er bare å finne de leddene, så går det med seg selv. Så opp på toppen her, liksom. Sånn. Ja, det er 2 som har lov til å kjøre på skutterbar. Da må jeg sa. Først må du finne på, og så har et ferdig folk 2 ringer rundt det. Så som smetter jeg den første, så er jeg... Fin den fisken her. Ja, visst. Hei! Hei! Ja. Ja, gå.
Eller? Sier han... Det her er jo 40 minutter. Ja, jeg pakker med deg tilbake nå. Ja, sier det her. Kjører de tom slede til parkeringsplassen. Velkommen.